Hei alle deltakere i Opplev Oslo. På lørdag så blir det fantastisk gøy. Presis klokken 11 så åpnes kartet på mobilen deres, og da har dere 5 timer på å løse så mange utfordringer dere klarer. Opplev Oslo er et adventureløp for alle, hvor dere vil finne både enkle, morsomme, spennende og utfordrende oppgaver. Dere velger selv hvilke utfordringer dere vil ta, og ingen av dere vil klare å ta alle 100. Det er veldig viktig at dere allerede nå sjekker innlogging for å sikre at dere er riktig registrert. Ta fra mobilen og åpne nettsiden opplevoslo.app. Klikk på den blå knappen. Skriv inn mobilnummeret ditt. Bekreft med PIN-koden du mottar på SMS. Da vil dere se lagnavnet deres i den grønne boksen, som betyr at dere er påmeldt. Og på denne siden så åpner konkurransen med kart over utfordringene automatisk når nedtellingen slutter. Om dere ikke får logget inn, så må dere ta kontakt med oss så fort som mulig. Fredag klokken 18 så legger vi ut et heatmap som viser hvilke områder utfordringene ligger i. Dere kan starte og slutte hvor dere vil innenfor dette området. Det er ingen felles start eller felles mål, og konkurransen den stenger automatisk på mobilen klokken 16. Alle lag skal ha med førstehjelpspakke og antibac med i sekken. Det vil være områder med dårlig mobildekning, og da trenger dere penn og papir for å notere postkoder inntil dere igjen får dekning og kan skrive postkodene inn på mobilen. Dere vil bruke mye strøm på mobilen, så vi anbefaler alle å ha med en powerbank. Har dere ambisjoner om å vinne eller ta de vanskeligste utfordringene, så vil dere bli våte. Da må dere ha med en vanntett pakksekk for å sikre at mobiler og eventuelt skifttøy holder seg tørt når dere må svømme mellom postene. Bemannede poster er merket med en person i rød sirkel. På bemannede poster vil dere få utdelt fysisk kart og startnummer. Startnummer fester dere på bryst, lår eller sekk, og fysisk kart er viktig når du skal inn i områder med dårlig mobildekning. Opplev Oslo, det er ingen vanskelig orienteringskonkurranse. Det meste det foregår på kjente lokasjoner i byen og langs blå eller rødmerkede stier, grusveier og tjern i skogen. Og hver utfordring har tekst og bilde som illustrerer hva dere skal gjøre for å finne riktig postkode dere skal skrive inn på mobil. Dere kan prøve så mange ganger dere vil, men dere mister ett poeng hver gang dere skriver inn feil postkode. Laget det skal holde sammen under hele konkurransen, og det er kun teamleder som kan skrive inn postkoder på mobil. I klassen sykkel og løp er det ikke tillatt å bruke kollektivt eller motorisert framkomstmiddel, og laget med flest poeng vinner. I turklassen er det ikke tillatt å bruke bil, men alle andre fremkomstmidler er tillatt. I turklassen så blir premiering trukket tilfeldig. Under konkurransen så kan dere hele tiden se hvordan dere ligger an på resultatlisten ved å klikke på score. Det blir fine premier fra Oslo Sportslager, Kajak og Fritid og andre sponsorer. Premieutdelingen den skjer automatisk på e-post og vil bli annonsert på YouTube etter konkurransen. Husk at alt skjer på eget ansvar, og hjelp andre lag om noen er i trøbbel. Lykke til alle sammen. Værmeldingen den ser veldig bra ut. Det er ingen fare for koronanedstenging, og vi gleder oss vanvittig til å se dere alle på lørdag.